Ja, Otto Larsen, når vi nettopp snakket med Ole Hjelmhaug, han var veldig glad for han fikk en ny songdøling på laget. Er du like glad som han? Over kvaliteten og spilleren er jeg glad at vi har han, men akkurat at han kommer fra Sogndal, det er jeg litt mer skeptisk til. Neida, det går bra. Nå har vi to songdøler, men jeg tror det holder, men Oddbjørn Skartun kommer til å være en tilvekst for oss, både på fotballbanen og utenfor banen. Han er en fantastisk fin gutt som vil sette en treningskultur og en standard på trening og bidra veldig for oss i kamper, så det er vi veldig glad for å ha fått han som brynespiller. Så er vi en ny treningskamp i morgen mot Start i Kristiansand. Hva håper du å få ut av den kampen der? Nei, vi hadde en OK kamp mot Haugesund her på søndag, og sånn som vi sa her i garderoben før vi gikk ut og trente nå, at hver kamp så skal vi ha utvikling på, så det er et steg videre i forhold til den Haugesund-kampen. Bli enda mer tryggere i passningsspillet og valgene våre der. Vi har drillet litt denne uka her, og samtidig også bli litt mer klokere i posisjoneringen vår, så vi ikke får disse dumme overgangene våre imot. Så det er et par ting som vi skal forbedre sånn lagtaktisk, som gjør at vi ser enda mer solide ut. Og så er det nå en del nye som starter i morgen i forhold til den Haugesund-kampen som får sjansen, og det vil det, sånn vil det være nå i de første treningskampene utover vinteren her, at det er flere som får sjansen å vise seg frem. Så vi gleder oss til i morgen å møte Start, for i Sørlandshallen så regner vi at det blir en verdig motstander og en bra motstander. Så er vi hatt noen prøvespillere som har vært med oss nå denne veken, og er noen av de som blir med i morgen? Ja, Rogvi starter i morgen, Balvinsson, og han er ganske nære kontrakt med Bryne, og der er det bare formaliteter som gjenstår. Lars Kallevik starter på benken, men skal spille andre omgang i morgen, som kommer fra Fyllingsdalen. En ung gutt som har mye fotball i seg, mye ferdigheter, og det skal bli spennende å se han i kamp i morgen og se hva han går for. Da sier vi lykke til. Tusen takk.